Tyveri fra private er noe av det mest irriterende man kan oppleve. Forsikringen dekker det økonomiske tapet, men irritasjonen over at noen har forsynt seg av tingene dine stopper aldri. Og det må være lov å hisse seg opp over at noen stjeler tomflaskene fra garasjen din før du rekker å pante dem selv, selv om det finnes større problemer i verden. Jeg kontaktet Jon Christian Elden for å høre mer om kjeltringenes kår i Norge og hva vi kan gjøre for å stoppe dem. Hvorfor får man så liten straff for å stjele fra privatpersoner? Kanskje det største problemet er at man ikke blir dømt i det hele tatt. Fordi at de fleste tyverianmeldelser i Norge av fra private hjem, de blir jo henlagt. Det som gjør meg litt forbannet, jeg har blitt frastjålet en del sykler selv, det er jo at det er mye mer jobb og styr for meg enn det er for tyven egentlig. Han trenger jo bare knuse her ut eller en hengelås, mens jeg må jo anmelde til politiet og ta kontakt med forsikringsselskap. Og det er mye herk, og altså, juridisk sett så har du rett til å få dekket alle de kostnadene av tyven, men i praksis så ser du ikke noe til de pengene. Så tyveri skaper problemer. Hvor går grensa for hva man kan gjøre selv hvis man skal være så heldig å få tak i tyven? Altså, noen har stjålet fra deg, så har du rett til å pågripe dem. Og det betyr at du kan bruke det som man kaller nødvendig makt for å stoppe dem. Du skal ikke overleve, du skal ikke hevne deg eller gi dem en rundgjøring, men du kan stoppe dem og holde dem til politiet kommer. Men hva slags rettsvern har tyven oppi dette her? Er det arbeidsmiljøloven eller er det straffeloven som gjelder? Jeg tror primære for tyven vil være straffeloven. Hvis han ikke har det som profesjon, da kan han kanskje påberope arbeidsmiljøloven, men jeg tviler meg som arbeidsgiver. Men hvis jeg får tak i tyven, på hvilken måte skal jeg holde på den da egentlig? Ja, på det som er minst mulig bruk av makt. Men man kan binde tyven til et jernrør for eksempel? Og det kan du gjøre inntil du får kontakt med politiet, og da er det jo om å gjøre at politiet er i nærheten da, for politiets del eller for tyvens del. Men hva skjer med han når politiet kommer og henter han da? Ja, da kommer de og henter han. Enten tar de han med seg, eller så tar de personalet og slipper han fri igjen. Og da vil du føle deg litt snytt når de bare noterer navnet hans og sier ha en hyggelig dag, men han får i hvert fall et oppgjør i rettssystemet. Men finnes det skurker, bortsett fra røverne i Kardemommeby, som blir rehabilitert i fengsel? Så flertallet, over 50% av de som ser fengselet innenfra, kommer tilbake igjen. Så det spørs jo om fengselsstraff er den mest ideelle straffereaksjonen, i hvert fall om man får en mindre lovbrudd. Hva synes du er passende straff for å stjele elsykkelen til noen? Nei, det kommer hva slags type elsykkel det er da. Nå har jeg blitt frastjålet to, innbrudd i låst garasje. Det er et stort alvorlig problem for deg, men jeg tror nok at det er en sykkel til en verdi av 20, 30, 40 000 kroner kanskje, som ligger der. Ja. Tar du den, så ender du en måned i fengsel kanskje, hvis du har et rulleblad på det. Men da kan det jo være fristende å gå til represalier på egen hånd når du vet at straffen er så lav. Noen vil synes det er høystraff, måtte du gå inn i bak muren i det hele tatt for å ta med seg en sykkel. Hvis jeg setter opp en skikkelig brutal felle for en sykkeltyv, er det da selvforskyldt hvis han går i felle, eller er det jeg som blir rammet? Det kommer på hvordan du gjør det, men hvis du setter opp noe som en person kan bli skadet for eksempel, så vil du ha et problem. Altså, da vil du ha et ansvar for eventuelt skade som du påfører. Er det lov å skremme vann av tyven i gjerningsøyeblikket? Ja, hvis du ikke er truende, så kan du jo godt skremme personer. Det er jo ikke noe veien for å skremme, så prøve å ta noe fra deg. Da prøver jeg det. Det er tydelig at myndighetene har begrensede muligheter til å ordne opp i dette, og at deres straffemetoder kommer til kort når det gjelder sykkeltyveri og småsaker. Jeg tar derfor kontakt med oppfinner Erik Alfred og bestiller en sykkelfelle som skal ydmyke og skremme sykkeltyven tilbake til riktig side av loven. Nå er jeg ikke koblet. Nå er jeg ned. Skal vi se, det er mye vajer og greier. Dette her er konfettikanonen, og her er limspruten. Så kobler man vajeren inn på kjedet. Da ser du en bag etter en hjul. Ja, så har man vajeren der. Så hvis man sveiver her nå, ja, så strammer vajeren seg. Trekker han først i limspruten, og så trekker han på konfettikanonen. Skal vi prøve? Gjør det. Kjør på. Dra i den. Oi! Dæven! Det der kan jo være nok til å skremme vann av en sykkeltur i seg selv, egentlig. Det skal funke bra. Men for lim og konfetti i tillegg, så kan jo ikke dette gå gærent. Nei, jeg tror det skal bli bra, det der. Da gleder jeg meg til å legge meg på lur og vente. Ja. Lykke til. Jo, tusen takk skal du ha. Yeah. Da er denne sykkelen ferdig rigget. Jeg har satt opp skjulte kamera der, der, der og der. Så da er det bare å vente da. Håper at det er noen som går i fella. Dagene går uten at noen kriminelle fatter interesse for Åte. Men den tredje natten rygger en hvit varebil inn i oppkjørselen.
protect her.